Synes du det skummelt å gå i banken? Da skal du komme inn i en sparebank enn i Østland i Solør. Dette er for de trivelige og gærflinke rådgivere som finner gode løsninger. Sparebank enn i Østlandet har løsninger på det meste. Jeg kommer hjem. God besøk. Jeg sliter. Trenger påfyll. Jeg har vonde og fæle opplevelser som jeg taler om. Jeg prøver å tale om her som er vondt, men du vil ikke høre. Du har arbeidsoppgaver til meg. Dette må vi gjøre fremover. Jeg brenner inne med all min smerte. Får ikke sagt her som er vondt. Skulle ha sagt det for lenge siden. Du vil ikke høre. Vi skal bare gjøre og gjøre og gjøre. Dette er noe annet enn speedskating med lange skjesser, du. Og der står prestbilen. Hallo? Hallo? Det er det faen, da må jeg ikke slutte kjeft der! Kommer! Det skulle faen ikke være mulig å hoppe mot bjellpanser med nypolerte mokasiner! Håkonsen! Inn i heite helvete, gjør du! Er det slik det skal være, skal jeg faen meg ta tilbake denne jævla bilen? Faen, prestbil! Ja, det faen er prestbil! Prestbil! Med den godeste Håkonsen, Henil! Ivar! Jeg vet ikke, jeg har noe annet støtte, jeg! Jeg bare driver med den i bordet, jeg! Fram i røva! Nå kan du ordne resten til bordet selv! Hem forresten! Ikke litt av med guttungen, jeg vet! Hva faen skal vi finne henne guttene? Jeg tenker vi prøver i kjerka, jeg. Nå tror jeg du skal passe deg litt grann. Gjett, noen skjeminjører her. Jeg tror den er ute etter deg. Faen!
Tra la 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 la. Tra la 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 la. Tra la la. Er du Gabriel? Jeg en Semund, sønn til Agdar, namn oss svar på Gud! Jeg fatter ikke hva du sier, men du ikke Semund, du Gabriel. Skulle ikke du ordne ditt bord? Jo. Jo, jeg har egentlig ordnet en nikkbord da, men Semund har vært innom her. Du har fire oppe av kinnet, ja. Ja, jeg hadde tenkt jeg skulle gjøre det, men jeg rakk ikke det. Jeg driter, en Semund. Nå skal du faen meg få høre på noen farter. Hugo sendte meg til alfar sin at du er en gammel prest ifra Blekinge. Oh. Slo meg det, og dro meg inn på et rom der. Ikke tvil i mine næver, i hvert fall om at han er skyldig. Dette synes jeg var forferdelig, damme. Går det bra med deg? Jeg vil lite ut og ta den. Jeg vil lite knebben. Faen, er Håkonsen? Håkonsen, ja. Du faen, han er på, like, Los Morris-konsert i dag, andre. Ja, det er Hugo jeg hører på, det. Fy faen, nå har jeg vært på 7 konsert nå. Los Morrisons. Gamla Södertälje har Morris harvat över hela stan. Från Kopparberg till östra Eskilstuna har korven svajat som en tjeder tup, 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 tup. Inget stoppar gamla goda Morris, gamla Morris. Som kan fylla upp vartenda jävla hål. Det luktar Peking anka här på staden. Höj, vänt, jag tror det är croissant. Han voldtok sin son.